Hei, og velkommen til en ny episode av Sailing Nomi. Håkan Killing It, 106% på polarytelse. I denne episoden legger vi Bolga bak oss med kurs mot Rødøy. Gjestene drar videre på sin ferie. Vi bestiger Rødøyløva, besøker Selsøyvik og utforsker Nordfjorden. Heng på! Norsk sommer er tilbake med litt gråvær. 5-6-7 knoter inn. Kom fra syd til vest. Vi på vei sydover fra Bolga ned mot Rødøy. Og så været, ingen andre båter ute. Flatt vann. Det er helt magisk. Hvis du liker disse filmene, setter jeg pris på om du liker, deler og abonnerer på kanalen. Vi nærmer oss innseilingen til Rødøy og Klokkegården, men for å komme oss helt inn dit, er det tid for noen raske slag. Vi får da gitt en liten leksjon kryssseiling til våre gjester. Å seile på kryss med mannskap i trange farvann er både gøy og spennende. Vi tøyde ikke grensen her, men dette syntes alle var gøy. Vi nærmer oss dagens mål og ruller inn fokka og pakker ned storseilet. Vi trenger noen småsaker på butikken, så jeg tar jolla en rask tur bort til den ubetjente dagligvarebutikken på øya. I samme slengen sjekker jeg ut hvor ferien tilbake til Bodø går fra. Erika og Håkan skal videre på sin ferie dagen etter. Topptur. Er du klar? Rødøyløva. Opp der. Det blir kult. Here we go. Ja, der. Der er det. Ja, det er kanskje den. Det er ikke videre. Det er det sikkert. Turen opp til Rødøyløva er vel å regne som en klassiker på Helgelandskysten. Har du sett bildet av noen som ligger helt ytterst på en fjellhylle med utsikt utover havet og hundrevis av øyer? Og da har du sett et bilde fra denne toppen. Vi var litt spent,
Høydeprofilen så rimelig brutal ut. Vi ble gode og varme på veien opp. Var det derfor fint at vi kunne plukke litt bær i skyggen før vi tok fatt på siste halvdel. Det var et litt flatere parti litt over halvveis før det igjen ble brattere. På toppen ut. Bra jobba, Freya. Det er en tøffing. Vi kan ikke være annet enn å være takknemlige for at vi nok en gang på denne turen prikker inn en helt fantastisk dag til å ta denne toppturen. Men pappa, når vi kommer tilbake, kan vi ta noen godiser? Da vi på vei ned. Pappa, hva slags du har best? Ned eller opp? Opp. Lettere å gå opp. Ja. Det er litt tyngre, men det er... Jeg er redd for å falle når jeg går nedover. Redd for å skli. Det er bra å spå ned. Ut på kvelden kastet vi loss på nytt. New Kaplan Town. Kveldsalas. Akkurat forlatt Rødøy, har tenkt oss ned til Selsøyvik. En liten time, eller litt over en time. Tenkte å ta det nå på kvelden, så... Veldig sånn kastete vind fra 5 til 10 sekundmeter. Var litt lazy, så rullet bare ut igjen nå. Det får holde. Vi er 4,5 knop og blåser nå akkurat 5 sekunder. Altså, denne ferien bare fortsetter å levere. Her er klokken straks over 9, vi befinner oss stadig nord for polarsirkelen, og vi seiler altså i shorts og t-shirt.
Vi ankommer Selsøyvik tidsnok til solnedgangen. Det blir tid for å se oss litt rundt før vi låner med oss noen frisbee-disker. Jeg er jo like god i frisbeegolf som i golf, som dere ser. Hvor er den? Her ligger den. Out of bounds. Ja, det er ikke så gærent det. Krasjen da. Jeg prøver det. Close, but no cigar. Sikkert lettere hvis du tar av veska. Dagen var en av de varmeste på hele reisen, så det måtte bades i dag også. Det er ikke veldig vanskelig å forstå at Helgelandskysten omtales som en perle i nord. Vår reise går videre etter en veldig flott dag i Selsøyvik. På vår seilas har vi av to personer på helt forskjellige steder og tidspunkt blitt anbefalt å seile inn Nordfjorden, også omtalt som Nord-Norges Geiranger. Vi tenkte at denne ettermiddagen måtte være en fin anledning å benytte til dette.
Det føltes nesten litt rart å seile inn en fjord igjen etter så mange uker på tur langs kysten. Nordfjorden viste seg fra sin beste side denne kvelden. Nordfjorden er dyp, så det finnes kun et par grunne bukter å ankre opp i. Vi valgte Vågen, den av de som ligger lengst inn, men fortsatt et godt stykke ut i fjorden. Etter en natt på Svai var vi klare for å utforske resten av Nordfjorden. Vi var ikke like heldige med vær i dag, så vi tok på oss regnklærne og hoppet i jolla. Nordfjorden strekker seg ca. 11 kilometer nordøstover til Nordfjordbotten, rett under Svartisen. Fjordsiden er høye på begge sider av fjorden, rundt 500-700 meter ytterst, og deretter gradvis høyere innover. Innerst stuper fjellsida fra over 1100 meter og nesten rett ned i fjorden. Fjorden har en egen selstamme som selvfølgelig var gøy å få sett på nært hold. Ankringsplass for natten. Blåser en 10-12 knop, kjører par rev i storseil og litt rinnrullet fokk.
komfortseiling, vil noen kalle det. Som dere ser, ikke akkurat sol i dag, men vi gråter ikke for det. Tid på ny sjørapport. Her, polarsirkelen. Vi legger de arktiske farvann bak oss på vei sørover. Ekspedisjonen er snart over, men vi koser oss i regnværet. Artig! Sydligere farvann, her kommer vi! Holnes ble nattens havn. Vi fikk tatt oss en god varm dusj før vi kryper glade og fornøyde til sengs. Det var det for denne gang. Vi ses igjen i neste episode. Da går ferden videre sydover mot Breivika, rett under Dønnamannen, via Sleneset. På gjensyn!